Jeg er Erik Følle, og dette kickoff. I kickoff besøker vi noen utvalgte tippeligaklubber, og vi får en omvisning på klubbenes lokaler og fasiliteter. Vi får besøk av en av Europas beste fotballtriksere i Tobias Becks. Styrkecoach Erik Sandvik og atletisk utvikling byr på dagens styrketreningstips, før vi runder av med å utfordre spillerne i en crossbar challenge. Før vi går inn i programmet vil vi takke sponsorer og partnere. I dag går turen til Bærum, Nadderud stadion og Stabæk. Vi får en omvisning og utfordrer Stabæk-gutta i en crossbar challenge. Dette er Nadderud stadion. Det er vårt This is Anfield. Her stiller de opp inn i gangen på to rekker, og så er de ut til tippeliga-fanfaren. Og så møtes de av et fullsatt Nadderud her. Gode gamle. Charmerende Nadderud med plass til 4938 tilskuere. Det er veldig mye historie her. Og Stabæk som klubb har jo bare vært oppe i tippeligaen 19 sesonger totalt. Men i løpet av de 19 sesongene så har vi vært topp 5 12 ganger. Hver fredag så spiser hele klubben lunsj sammen her oppe i andre etasje. Her spiser vi altså lunsj hver fredag, hele klubben samlet. God næringsrik mat. For å komme ned her så er garderoben. Her har du garderoben vår, på Nadderud. Vi lærmer opp, etter nummer. Sånn er det, her inne. Veldig... Her går spillerne, setter spillerne seg inn, går gjennom kampene. Situasjoner i kamper. Det her, flotte logoen nå. Nedfelt her i putene. Her altså frokostrommet. Fine Stabæk-klokka vår. Her kjører de ofte quizzer da, på morgenen. Her på morgenen? Morten Kjønsberg som er kaptein, tar dagens quiz. Og er quizmaster. Utstyrsrommet til vår kjære material for alt og Cooper. Her henger treningsutstyr. Ligger treningsutstyr, drakter, liner opp. Med tellekant. Bortedrakter, strømper, shorts, tredjedrakt, ja, her har du alt. Første cupfinale, første Norgesmesterskap. 3-1 mot Rosenborg på Ullevål. Sigurdsson med 2 mål og Finstad med 1. Og her er det dommerne. Når de kommer til Nadderud så holder de seg her inne. Her har du noen bilder på veggen. Med noen dommer, så er Svein-Erik Edvardsen her. Dette er fra feiringen på Nadderud. 6-2 mot Vålerenga. 54 poeng tok vi det året. Tok gull, det første i klubbens historie. Lille, charmerende stadion. Som vi er veldig glad i, og vi har opplevd mange fantastiske øyeblikk. Tobias Beckseid fra kickoff. Nå skal jeg ta dere gjennom dagens triks, som er chestall. Det første du må tenke på når du skal lære deg chestall, er teknikken. Du må finne balansepunktet, og ved å gjøre det så er du nødt til å stå med brede bein, bøye knærne dine, lene deg nok bakover, samtidig som at du dytter brystet opp, så ballen får en flate å ligge på, og så kan du prøve å legge ballen der, før du vipper den opp. Hvis ballen ligger stille på brystet, så kan du ta det et steg videre, legge ballen ned, dø på foten,
finne balansen og vippe ballen opp og bak mot brystet. For å få ballen til å havne på nakken, så er det nødt til å la ballen rulle på brystet, bruke skulderen til å dytte ballen opp på denne måten her. Og så vippe deg bakover og prøve å få den til å lande på nakken. Hvis du vil ta deg et steg videre, så kan du for eksempel prøve på push-ups eller stå på hendene. Følg med oss etter en kort pause når vi tar turen til Erik Sandvik og Atletisk Utvikling for dagens styrketreningstips. Og runder av ballet med crossbar challenge. You followed the leagues. You've trained for years. All you need is an agent to notice you and a club to sign with. The pros, those guys are now your competition. Make your football CV and directly sign with a club. Success doesn't come from nowhere. Your skills are a perfect match. Create your free profile on fieldu.com. Erik Sandvik fra Atletisk Utvikling. I dagens episode skal vi se på noen gode styrkeøvelser som vil bedre motoren din på fotballbanen. Den første styrkeøvelsen vi ser på et sumo-markløft. Sumo fordi du står i en brei posisjon. Det en mer naturlig bevegelse. Så det vi gjør, å stå cirka ved ringene på stangen. Ganske bredt, helt inntil. Litt utrotert. Og fokuset under sumo-markløft å spre gulvet. Så at du skal pushe utover, akkurat som om du skulle delt de fra hverandre her, de to mattene. Så virkelig hardt fokus ut. Rette armer, spre gulvet. Leggbeina vertikale, det går rett opp og ned. Og fokus på vei opp, er å spre gulvet hardt, samtidig som du presser rumpa fremme. Ok, så oppreis til toppen, på med rumpa og mage, og motsatt bevegelse på armene. Ut med rumpa og rett ned. Neste øvelse den kalles searcher bøy, eller searcher knebøy. Stangen ligger i albuleddet i stedet for på ryggen. Litt av hensikten med det å fjerne stresset fra overkroppen. Og eliminere de problemene som man ofte ser i knebøy, som å bøye seg forover eller krumme korsryggen i bunnen. Så fordelen med å ha vekta mer foran kroppen, at hoftene, rumpa blir mer på, magen blir mer på, og bevegelsene får de fleste lettere å utføre enn en vanlig knebøy. Siste øvelsen for å bygge styrke bulgarsk utfall. Senke kneet ned til underlaget, oppreist holdning, herfra, press ifra med fremside lår og bakside, og rumpa først og fremst. Hvis du tenker på hva som skjer på banen, så det via ett steg av gangen, så øvelsen kan si mer funksjonell enn tobeinsøvelser. Okay, et tilleggsmoment i bulgarsk utfall, eller beintrening for øvrig, fotens holdning. Og foten den første kontaktpunktet med underlaget. Så hvis du ustabil eller står uten å tenke på hvordan du står, så vil det forplante seg problemer oppover i kjeden. Så det som du skal tenke på at du skal skape fotbunnen på egen hånd. Vi har helen i bakken og kaller det basen til stortåa i bakken. Uten å kollapse så skal du skape buen selv ved å gripe tak i underlaget. Så vil du få stabilitet fra underlaget. Det der du genererer krefter ifra. Reglene i Crossbar Challenge enkle. Hvert lag får totalt 11 skudd, og hvor mange spillere du stiller med, det opp til dem. Skulle du fyre seg fra bua på 16? Ja! Let the games begin!
comedian Justin Bieber. Next one, come on! Jeppe Mo! Jeppe ble skuffet, faktisk. Look! We believe in you, eh? Hei, fy faen! Slutt nå, Emma! You ready? Hei, fy faen, Georgie! Det dårlig kvalitet, da, spørs. La den hele greia. Nå må vi kjærpe oss, gutter. Alle verdens land og rike. Fy faen! Du går på kraft, eller? Kickoff takker for deg for denne episoden. Stabæk endte på 1-11 i Crossbar Challenge. Følg med i neste episode. Kickoff drar til Åråsen og Lillestrøm. Jeg Erik Føler, takk for at du så på. Ses neste gang. Hvis du vil ha mer informasjon om klubben vår i dag og sponsor og partner våre, så ligger alle linkene deres rett her nede i beskrivelseboksen på YouTube. Og legg gjerne igjen en kommentar i kommentarfeltet og fortell oss hva du likte best om episoden. I've paid my dues time after time.